Velg en av de morsomme klovnene og klikk på den. Klovnen din husker hvor du sluttet å spille sist. Nå må du bare skrive navnet ditt også. Når du klar, klikker du på OK. Hvis du klikker på den samme figuren neste gang igjen, kan du fortsette å spille fra det stedet der du sluttet sist. Så, kom igjen! La oss begynne! Det var en topp forestilling. Jeg synes klovnene var best. De var så morsomme! Men akrobatene var også best. Nei, jonglørene, de var best. Du synes vel at alle var best, eller hva, Findus? Jo, nettopp. Det synes jeg. Siden du synes det var så bra, skal vi kanskje bygge opp vårt eget sirkus og ha en forestilling? Ja. La oss sette i gang nå med det samme. Gamle, rare Petersen, du og ideene dine. For å bygge et sirkus kreves litt mer enn bare viljen og en livlig liten katt. Du må sy teltduken og dressere hønene dine, trene på sirkuskunster og en hel del andre ting. Tror du ikke at vi greier det, din gamle grinebiter? Du skal få en billett på ærestribunen til forestillingen vår. Da kan du se det med dine egne øyne. Kom igjen. Vi skal jammen vise han. En gang traff jeg en sirkusryttersk som var på besøk her med sitt omreisende sirkus. Det er lenge siden nå. Litt senere sendte hun meg et postkort fra Bergen med et bilde av sirkuset sitt. Det hadde vært fint å ha det postkortet nå. For å kunne se hvordan man skulle bygge opp et sånt sirkus. Hvis jeg bare visste hvor postkortet var. Jeg husker ikke. Tja, det er vel bare å lete. Vi trenger hjelp av deg for å bygge opp sirkuset. Skal vi hjelpe Petersen med å finne postkortet fra sirkus og ryttersken? Skittentøyskurven er full av gamle tøystykker. Av dem kan vi sy sirkusteltet vårt. Skal vi hjelpe Petersen med å finne postkortet fra sirkus og ryttersken? Huset kan vi øvne et trapesnummer. Petersen sitter og smiler i stua. Skal vi holde han med selskap? Skal vi gå til hønsehuset? Jeg skulle gjerne ha spilt noe. Hvis du vil, kan jeg vise deg hvordan det skal gjøres. Du kan bevege den høyre hånden med musen. Hvis du jonglerer med eplene, må du fange dem med høyre hånd. Appelsinene derimot skal du ikke bare fange, du skal kaste dem tilbake også.
Hvis du mister dem for mange ganger før tiden ute, har du tapt. Hvis du bare mister dem noen få ganger, har du vunnet. Da får du en kule hvis du har jonglert med eplene. Hvis du jonglerer med appelsinene, vinner du hele to kuler. Du kan begynne å spille ved å klikke på eple eller appelsinen nå. Det er ganske vanskelig, ikke sant? Skal vi prøve en gang til? Det var bra, men ikke helt som det skulle være. Jeg synes at vi skulle prøve igjen fra begynnelsen. Her kan du stoppe dette spillet hvis du heller vil spille noe annet. Det var bra, men ikke helt som det skulle være. Jeg synes at vi skulle prøve igjen fra begynnelsen. Så snart du klikker på eple eller på appelsinen, begynner jeg å jonglere. Hver mukle tilsvarer et sted. Når du klikker på en, kommer du til det stedet. Vil du sette deg sammen med oss i stua, da klikker du på denne muklen. Postkortet. Jeg kunne jo tenke meg at det skulle være akkurat her, ja. Vet dere hva? Vi tar det med dit hvor vi virkelig trenger det, til sirkusbyggeplassen vår. Så bra at postkortet har dukket opp igjen. Når man er i min alder, er sånne små minner noe helt spesielt, skjønner dere. Så fort vi har bygd sirkuset, skal jeg lime inn bildet i fotoalbumet mitt. Men nå stopper det her. På postkortet kan du se hvordan sirkuset vårt skal bygges. Når en bygdel er ferdig, vises den med farge på postkortet. Svart-hvit foto blir etter hvert et fargefoto. Oh, poor.
spille heter kulegolf. Vil du spille det? Vi kan ikke spille kulegolf før vi har vunnet kuler i et annet spill. Vi må altså gå et annet sted først. Kom igjen! Hvis du klikker på denne mukkelen, kommer du til Pettersens gård. Men her står jo det lille pianoet mitt. Hvordan har det kommet inn i hønsehuset? Hvis du bare er kommet hit for å forstyrre oss, kan du gå igjen. Den slags tåler vi nemlig ikke. Men du kan godt hjelpe oss. Hjelpe til? Med hva da? Vi driver og øver inn et liten dans til sirkusforestillingen. Og hvordan kan jeg hjelpe dere med det da? Først må du bestemme deg for om du vil gjøre det enkelt for deg. Eller ha det litt vanskeligere. Klikk på den runde lysbæren hvis det er nok å vinne én kule. Hvis du heller vil vinne to kuler, skal du klikke på den spisse lyspæra. Når du har bestemt deg, vises det bokstaver på pianorullen, og da skal du trykke på riktige bokstaver i riktig rytme. Hvis du har klikket på den runde lyspæra, blir det vist tre forskjellige bokstaver. Hvis du tok sjansen på den spisse lyspæra, kommer det flere bokstaver, og da må du bruke begge hendene for å rekke å trykke det tastene. På slutten klapper muklene. Hvis du trykker feil ofte, får du ikke så veldig mye applaus. Men hvis du sjelden gjør feil, klapper muklene høyere. Applausen måles med en applausmåler. Hvis applausmåleren gir maksimalt utslag, har du vunnet. Er du klar? Da kan du velge hvilken musikk vi skal danse til. Bare klikk på ett av de tre notearkene. Glimrende! Publikum kommer til å forgud oss! Sett i gang og syng, søstre! Fortsett sånn. Får jeg lov? Perfekt! Jeg håper vi lykkes like godt på forestillingen. Sett i gang og syng, søstre! Dirigent! Musikk! Vil du hjelpe oss å øve inn et trapesnummer? Trykk på mellomromstasten i akkurat riktig øyeblikk.
Da hopper Findus opp og holder seg fast i meg. Hvis du trykker på mellomromstasten en gang til, hopper han opp på lampa. Og deretter holder en mukle seg fast til meg. Med muklen på slep drar vi tilbake til skap igjen, og muklen havner i heisen. Men heisen kan ikke kjøre før kurven er full. Derfor må jeg gynge frem og tilbake for å samle inn så mange mukler som mulig før tiden går ut. Men husk at hvis jeg hopper i feil øyeblikk, da faller jeg ned, og da må vi begynne på nytt fra begynnelsen igjen. Spillet begynner når du klikker på en av vektene. Hvis du klikker på den lette vekten, kan du vinne én kule, og hvis du klikker på den tunge vekten, kan du vinne hele to kuler. Du er som et nedfallseple. Hopp! Hopp! Så fint at katter alltid lander på føttene. Så fint at katter alltid lander på føttene. Hopp! Hopp! Det gjorde ikke vondt i det hele tatt. En gang til. Hopp! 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 Du er som et nedfallseple. Hopp! Hopp! Så fint at katter alltid lander på føttene. Skal vi spille noe? Altså, jeg vil spille noe! Skal vi spille bivokskake? Før du legger ut... Før vi begynner, kan du velge deg motspilleren din. Du kan spille mot Findus. Eller spille mot Pettersen. Klikk på en av oss. Etterpå må du klikke 1, 2 eller 3 ganger på den lille sekken for å legge kulene opp på bordet. Motspilleren din legger like mange kuler på bordet som deg. Du spiller om kulene. Når de ligger på bordet, kan vi begynne. Dra en bønne til spillebrettet med musen og legg den i en rute. Nå er det motspilleren din sin tur. Motspilleren legger én ert på spillebrettet. Sånn fortsetter det helt til en spiller har dannet en rekke med spillebrikker som strekker seg fra den ene siden av spillebanen til den andre. Da har han vunnet. Og får alle kulene som ligger på bordet. Du må legge en hel rekke mellom den nedre delen og den øvre delen av spillebanen med bønnene dine. Motspilleren din må legge en hel rekke mellom den venstre og den høyre siden av spillebanen med ertene sine. Du må naturligvis prøve å hindre motspilleren din å legge denne rekken. Legg ut motspilleren din nå. Nå? Hvem vil du spille mot? Å, du valgte meg. Takk! Vent litt. Det er din tur. Nå er det min tur! Kom igjen, da!
Nå det min tur. Nå det deg. Vent litt. Nå det deg. Miau. Miau. Det din tur. Vent litt. Kom igjen da. Vent litt. Nå det deg. Miau. Miau. Nå det deg. Nå det min tur. Nå det deg. Vent litt. Nå det deg. Miau! Jeg tapte! Spill mot Pettersen en gang. Skal vi spille noe? Altså, jeg vil spille noe! Denne muklen tar deg til hønsehuset. Vil du øve inn et trapesnummer med meg? Klikker du her, så setter vi i gang. Klikk på denne muklen hvis du vil til enga. Ja, den satt! Topp! Den fikk vi! Topp! Den fikk vi! Synd. Det der hjelper oss ikke så mye. Blink! Senket! Oi, du har spilt bort alle kulene dine. Skal vi gå et annet sted og hente nye? Var perfekt. Jeg håper vi lykkes like godt på forestillingen. Sett ikke så fort. Først må du velge din yndlingsmelodi.
Jeg kjente meg som en prima ballerina. Himmelsk! Dirigent! Perfekt. Jeg håper vi lykkes like godt på forestillingen. Dirigent! Perfekt. Jeg håper vi lykkes like godt på forestillingen. Får jeg lov? Glimrende! Publikum kommer til å forgude oss! Sett i gang! Hvis du klikker her, kommer du til loftet. Nå, hva syns du om trampolinen min? Jeg begynner å hoppe. Når du klikker på ett av fargespannene. Hvis du velger det lille grønne spannet, hopper jeg langsomt. Da kan du vinne én kule. Hvis du bestemmer deg for det store røde spannet, hopper jeg litt fortere. Da kan du vinne to kuler. Etter en stund begynner jeg å hoppe lavere. Da må du ta sats med mellomromstasten i akkurat riktig øyeblikk. Når jeg er høyt opp i lufta, kan du trykke på piltassene. Så utfører jeg forskjellige sirkusnumre. Men du må... Ikke så verst, men jeg tror vi kan klare det enda bedre. Bye.
det der synes jeg var kjempebra. Men det ser ikke ut som om muklene synes det samme, eller? Eller hva? Det der hjelper oss ikke så mye. Topp! Den fikk vi! Blink! Senket! Ja, den satt! Topp! Den fikk vi! Topp! Den fikk vi! Ja, den satt! Topp! Den fikk vi! Synd. Det der hjelper oss ikke så mye. Blink! Senket! Det er ikke flere kuler igjen. Ja, da må vi vel vinne noen nye kuler i et annet spill. Sett i gang og syng! Søstre, fortsett sånn. Får jeg lov? Søstre, fortsett sånn. Dirigent! Mus! Får jeg lov? Ja, den satt!
fikk vi. Topp! Den fikk vi. Ja, den satt! Ja, den satt! Topp! Den fikk vi! Nå har vi alle byggedelene som vi trenger til sirkuset vårt. Kom igjen, så drar vi til byggeplassen. I denne heisen samles byggdelene til sirkuset vårt. Klikk på muklen, så sveiver den heisen. Delene til sirkuset kan du dra ut av heisen. Skiltet må festes på teltduken. Men vi har jo ingen teltduk ennå! Det er jeg ikke så sikker på. Vi kan jo ikke selge billetter nå. Vi har jo ingen kasse. Bra gjort! Den skal sikkert være et annet sted. Det er dessverre feil. Og du er kjempegod! Er du sikker? Jeg tror at det er feil. Hvor skal vi henge opp lyspærene? Hvor skal vi henge opp lyspærene? Hvor skal vi henge opp lyspærene? Den passer ikke! Det er dessverre feil. Den skal sikkert være et annet sted. Nydelig! Og bedre kan det ikke bli! Den passer ikke! Er du sikker? Jeg tror... Det er jeg ikke så sikker på. Den hører ikke hjemme her. Er du sikker? Jeg tror at det er feil. Perfekt! Det passer jo! Er du sikker? Jeg tror... Den hører ikke hjemme her. Er du sikker? Jeg tror... Det er jeg ikke så sikker på. Det er dessverre feil. Det er jeg ikke så sikker på. Den hører ikke hjemme her. Hva skal du henge i trapesen? Det er jeg ikke så sikker på. Og du er kjempegod! Det er jeg ikke så sikker på. Den hører ikke hjemme her. Det er dessverre feil. Er du sikker? Jeg tror... Den hører ikke hjemme her. Det er jeg ikke så sikker på. Den hører ikke hjemme her. Nydelig! Og bedre... Det er dessverre... Det er jeg ikke så sikker på. Det er dessverre feil. Det er jeg ikke så sikker på. Den skal sikkert være et annet sted. Den passer ikke!
Den skal sikkert være et annet sted. Det er jeg ikke så sikker på. Den passer ikke! Er du sikker? Ja. Er du sikker? Ja. Er du sikker? Jeg tror at det er feil. Er du sikker? Er du sikker? Ja. Det er dessverre feil. Det er dessverre feil. Det er dessverre feil. Er du sikker? Jeg tror. Nydelig! Og bedre kan det ikke bli! Den skal sikkert være et annet sted. Er du sikker? Jeg tror at det er feil. Den hører ikke hjemme her. Den passer ikke! Er du sikker? Jeg tror at det er feil. Det er dessverre feil. Den passer ikke! Den hører ikke hjemme her. Den hører ikke hjemme her. Den skal sikkert være et annet sted. Det er dessverre feil. Hvis du vil, kan jeg forklare deg hvordan sirkuset vårt skal bygges. Midt på byggeplassen vår skal manesjen være. Der skal du strø sagmuggen utover. Rundt omkring stiller vi opp halmballer som stoler for publikum. I manesjen setter vi en trampoline. Dessuten legger vi fram jonglørballer. Vi trenger naturligvis musikk også. Vi kan bruke den gamle platespilleren min til det. Når du har montert opp teltstengene, kan du henge opp en trapes og teltduken. På teltduken henger du opp et skilt og lyspærene, og vips, og midt på byggeplassen vår skal... Det er dessverre feil. Hvor skal vi henge opp lyspærene? Skiltet må festes på teltduken. Men vi har jo ingen teltduk ennå. Det er jeg ikke så sikker på. Er du sikker? Jeg tror at det er feil. Det er jeg ikke så sikker på. Hurra! Det er riktig! Det er dessverre feil. Er du sikker? Jeg tror at det er... Hurra! Det er riktig! Den skal sikkert være et annet sted. Ikke. Er du sikker? Her har du allerede ryddet opp alt. Kom, vi spiller noe annet. For å kunne bygge opp sirkuset, må du samle... Du kan dra landet til spillebanen med musen, så lenge... Nå pusler vi igjen. Feil, dessverre. Nei, de passer jo ikke sammen! Feil. Du kan dra lappene til spillebanen med musen. Så lenge du holder museknappen nede, kan du vri på tøystykkene med piltastene. Det ligger allerede ett tøystykke klart på spillebanen. Det neste må du legge ved siden av det første. Ta et tøystykke og sett i gang.
feil. Nei, de passer jo ikke sammen. Feil, dessverre. Nei, de passer jo ikke sammen. Sitter som støpt. Feil, dessverre. Nei, de passer jo ikke sammen. Feil, dessverre. Feil, dessverre. Nei, de passer jo ikke sammen. Feil, dessverre. Nei, de passer jo ikke sammen. Feil, dessverre. Nei, de passer jo ikke sammen. Feil, dessverre. Feil, dessverre. Nei, de passer jo ikke sammen. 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 Ja, fortsett sånn. Sitter som støpt. Feil, dessverre.
Ja, fortsett sånn. Sitter som støpt. Nei, de passer jo ikke sammen. Ja, fortsett sånn. Sitter som støpt. Bra at du så det. Feil, dessverre. Nei, de passer jo ikke sammen. Sitter som støpt. Ja, fortsett sånn. Sitter som støpt. Feil, dessverre. Ja, fortsett sånn. Sitter som støpt. Bra at du så det. Du har klart det. Men jeg tror neppe at det lille teltet er stort nok for sirkuset vårt. Ta et tøystykke og sett i gang. Nei, de passer jo ikke sammen. Bra at du så det. Ja, fortsett sånn. Bra at du så det. Feil, dessverre. Feil, dessverre. Nei, de passer jo ikke sammen. Nei, de passer jo ikke sammen. Nei, de passer jo ikke sammen. Feil, dessverre. Feil, dessverre. Feil, dessverre. Nei, de passer jo ikke sammen. Feil, dessverre. Feil, dessverre.
passer jo ikke sammen. Feil, dessverre. Ja, fortsett sånn. Bra at du så det. Ja, fortsett sånn. Nei, de passer jo ikke sammen. Feil, dessverre. Nei, de passer jo ikke sammen. Bra at du så det. Feil, dessverre. Ja, fortsett sånn. Sitter som støpt. Nei, de passer jo ikke sammen. Ja, fortsett sånn. Sitter som støpt. Ja, fortsett sånn. Bra at du så det. Nei, de passer jo ikke sammen. Feil, dessverre. Ja, fortsett sånn. Bra gjort, men teltduken er fortsatt ikke stor nok. Ta et tøystykke og sett i gang. Feil, dessverre. Nei, de passer jo ikke sammen. Feil, dessverre. Feil, dessverre. Nei, de passer jo ikke sammen. Feil, dessverre.
feil, dessverre. Nei, de passer jo ikke sammen! Sitter som støpt. Nei, de passer jo ikke sammen. Feil, dessverre. Nei, de passer jo ikke sammen! Feil, dessverre. Ja, fortsett sånn. Feil, dessverre. Nei, de passer jo ikke sammen! Feil, dessverre. Sitter som støpt. Ja, fortsett sånn. Nei, de passer jo ikke sammen. Bra at du så det. Feil, dessverre. Nei, de passer jo ikke sammen! Feil, dessverre. Nei, de passer jo ikke sammen! De passer jo ikke sammen. Feil, dessverre. Ja, fortsett sånn. Bra at du så det. Nei, de passer jo ikke sammen. Feil, dessverre. Ja, fortsett sånn.
sitter som støpt. Bra at du så det. Sitter som støpt. Bra at du så det. Ja, fortsett sånn. Bra at du så det. Nei, de passer jo ikke sammen. Nå er teltduken vår ferdig. Fra og med nå kan du vinne en kule hver gang du pusler tøystykker. Ta et tøystykke og sett i gang. Bedre kan det ikke bli. Nydelig. Og bedre kan det ikke bli. Så bra! Sirkus er ferdig! Endelig! Det gjorde du kjempebra. Nå setter vi i gang. Mine damer og herrer, hjertelig velkommen til hønedans og kattesirkus! Velkommen inn! Velkommen inn! Det var bra, Petersen, å fikse et helt sirkus! Imponerende! Jeg trodde aldri du skulle greie det. Nå ja, det hadde jeg vel kanskje ikke greid helt på egen hånd. Uansett, jeg er kjempeimponert. Nå skal vi se om forestillingen blir like god som sirkusteltet deres. Jeg gleder meg til den. Vi ses! Og tusen takk for billetten på ærestribunen. Nå må vi begynne forestillingen. Mine damer og herrer, kjære alle barn. Hjertelig velkommen til hønedans og kattesirkus. Nå kommer dere til å få oppleve en enestående forestilling. Velkommen til en verden av magi og fantasi. God fornøyelse. Opp med teppet for hønedans og kattesirkus. Tjoho! Jippi! Wow! Tjoho! Wow! Jippi! Vi vil takke deg så fryktelig mye. Du har virkelig vært til stor hjelp. Det kan man virkelig si. Uten deg hadde vi ikke klart det. Ha det! Oi, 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 oi.